Sånn, da er fredag igjen. Ny video. Mye med framgang. Planen nå det er å slippe alle sveisene. Spakle skjøttene på kanalene. Justere dører og pelle dører i molekyler. Altså sånn som det her. Den er helt ribba. Den her var ribba. Ta en av de dørene som da var svart. Som er kjøpt. På med låsekasse igjen. Og justere på med pakninga. Justere døra. Så passer helt strøkent. Nå ser du om å enten framdøra litt ut, eller bakdøra litt inn. Jeg tror bakdøra må litt inn. Men justere sånn at alle glipper er strøken, og at låsekassen versker. Ta til alle leste pakninger ut med ruta, alt sånt der. Og så bare lange vel og høvle hele siden, sånn at det blir flatest mulig. Sånn at jeg kanskje får grunnet døra også. Men det er jo litt røst på de andre dørene. Framdøra her nå og bakdøra er egentlig røstfri. Men bakdøra må fuges. Slipp hjulbuen. Rette den. Rette bulken som er bakpå der. Demontere ruta, demontere fanger, løkte. Alt klart til grunning. Trenger jo ikke ut med rutene, men det tar ikke så lang tid. Så kan jeg like greit bare gjøre det. Slippe å maskere pakningene. Ikke rart det aldri blir ferdig med noe, vet du. Ja, sånn er det. Får bare sette i gang, tenker jeg. Tar vi den etterpå. Tilbake her igjen da. I går så satte jeg opp kamera og skulle filme en timelapse da, til at jeg slipper sveisa, men den fikk bare med seg den første biten, og så kuttet jeg den ut på resten. Men egentlig så fikk jeg ikke gjort så mye. Jeg slipper sveisa inn. Det var noen par små hål som jeg sveisa til å slippe igjen. Slipper over med maskin, så klarte jeg spakling egentlig. Men den hjulbunnen her, den har jo vært skadet. Og dårlig rettet, og da røstet på innsiden her. Så den kanten som skal være her, den er jo ikke der, og så er den ganske mjuk. Her har jeg sprekk. Nå skal jeg bare prøve å sveise litt på baksiden her, så det ikke er så mjukt i hvert fall. Ikke at jeg har noe særlig, men gjør jeg det, før jeg napper og styrer litt oppå her. Kommer sikkert til å revne, men rette litt før jeg spakler i hvert fall. Her er jo tett på et hål, jeg skal prøve å slippe litt til, så jeg får bort alt det her. Så må jeg rydde ut av bilen litt, demontere noe greier. Den her kvier meg på, for der tror jeg også det røstet hål. Hjulbunnen her er nesten klar. Må ordentlig her. Ellers så er jeg egentlig liksom bare slippe over spaklet. Demontere ting. Men jeg vil ikke demontere seg før jeg har satt på nydøren og justert dem. De står der. De må jo slippe sånn røst på. Det skal se hva ille de er når jeg får dem på. Men jeg får egentlig bare sette i gang, ha litt treg start i dag, så bare
hiver meg i arbeidet. Tar opp telefonen igjen litt senere, for at ja, det er ikke så interessant å se på den slippingen. Så ja, tar jeg den etterpå, når jeg har gjort litt mer. Ser vi hvordan ståa er. Grunning i morgen, det er absolutt mulig. Tviler litt på døren. Kanskje jeg i dør. 2, for at den her er jo egentlig klar. Det er bare å slippe henne. Og sko. Og den der er jo bare å demontere. Den er nylig oppusset. Så ja. Vi prøver, ser hvordan det går. Skal ta med en monster. Ja, skal vi se, kanskje mange timer siden her. Jeg tok noe timelapse til det demontert, og så ringte telefonen midt i timelapsen, så den ble avsluttet. Mens jeg stod i telefonen, så tok jeg bare ut ruta. Så har jeg egentlig bare fortsatt å skru. Montert og justert dører på førersiden. Og så montert og justert dører på andre siden. Det ser da sånn ut. Og det er jevne, fine glipper overalt. Døren her er jo... Det er ikke noen store bulker. Det er mye sånn småtteri. Og så er det noe røst da. Sånn som det bruker å være. Så nå skal jeg demontere så døren her. Altså ribbe dem. Her er jo ja. Kun den skal stå igjen. Og den tar jeg ut vinduet. Sånn at jeg får hatt det opp igjen. Eller hatt det opp igjen der, ja. Fordi at ja. Skal rette døren på bilen og planer. Sånn at alt prøver å få det så bra som mulig. Men ja, det vil nå vise hva det blir. Her ser det ut så at det er jævla mye spakker nå. Men det som er igjen er jo bare et tynt slør når det er ferdig slippet. Så ja. Jeg skulle egentlig filme alt, men det har jeg ikke gjort. Så jeg får filme litt på andre siden når jeg tar den etterpå. Ja. Sant. Men målet var jo å få ferdig selve karosseriet i helga. Bonus som jeg får med dørene. Når så her 2 dørene er ferdig slippet, så er de egentlig klar for grunning.
De på andre siden, de det litt varme. De tar fuga på og slipper røsta på. Og ja. Men sånn i utgangspunktet så kan jeg gjøre dem ferdig utvendig. Men først demontere alt. Ta ut vinduet, dørhåndtak. Eddagstre litt teit med seg lesten her, for de litt trasige å få ut. Men det må til, så jeg får bare hymme rundt, tenker jeg. Framskjermen ikke justert ennå. Jeg vet ikke hva som skjer med den glipa der her, men den må i hvert fall bøyes og døyes litt. Ellers så dørglipene på begge sider fin nå. Og når ting ferdig nå, så det bare å hekte på og så montere sammen. Dunk, ferdig. Da tar jeg alt ut fra originaldøren og setter dem der som står på bilen. Så får jeg bare hymme rundt. Håpe får slippe rent og demontert alt der, sånn at jeg får spaklene siden her og høy. På selve karosseriet så det ikke så mye. Det her, der, litt av den her. Her måtte jeg sveise litt. Jeg får se om jeg tar med det her nå, eller om jeg tar det samtidig som jeg skal ta under. Det ikke sikkert på ennå. Må ut med frontruta og ta seg 3 skjøytene i døråpningen. Slipp ned alt, og så finnes det en lockbox. Det blir morgen. Så tar jeg den etterpå. Spakla alt, nesten, litt der. Først skal jeg slippe dette her. Jeg har begynt å slippe dette på andre siden. Sånn kanskje. Det ser ut så det jævla mye spakler, men det bare litt ujevnhete. Men prøv å få et råband, så bare legg på liksom hele siden for å ha mer å slipe på. Og så lang kloss. Og så får vi se hvordan det blir. Litt travelt med å få ferdig døren utvendig før jeg kan ta av dem. Slippe til karosseriet, sånn at jeg kan kjøre det over og få maskert og grunner. Må skjære ut frontruta. Demontere pakningen igjen, men det er ikke så mye arbeid. Og så får jeg se jeg har litt røst på den her på andre siden, så tror jeg tar det der samtidig som jeg tar under. Jo lenger bilen får stå med grunning, jo bedre det jo. Så ja. Jeg frem med langhøvelen og begynner å slippe. Og så får vi se hvor mange ganger man spakler det. Da jeg har fått litt hjelp. Roar og Co kom og hjelpte til litt. Jeg har hentet oss en pizza, så vi får noe å ete. Så da skar de ut ruta og tok til panser og begynte å pusse kriger og kroker. Jeg har rettet ferdig døren, så nå er det bare innsiden av dem igjen. Den her jo røstfri, den må bare mattes. Den er jo nylig oppusset. Den her har, mangler fuge her.
så den må egentlig bare pusses over og vaskes. Så de klar, tror jeg. Har på ny fuge etter grunnen. Har jeg litt på hjulbunnen på passasjersiden, og litt på hjulbunnen her, og da de skjøter inn i dørkarmene. Det er veldig fort gjort. Døra her må tas bort noe fuge og slippes noe røst, så her skulle jo være bra. Det verste er jo den her. Der er jo røst herfra og rundt hele. Og det er jo dritt. Men sånn er det når du kjøper ting egentlig usett, og ting skal være bra, og du stoler på det. Men sånn er det. Får bare gjøre det beste ut av det. Jeg kan bytte dør senere hvis jeg må. Det går bra. Ellers så har de, ja, jeg tok akkurat to dører her, så jeg har ikke vasket det her, men det er vasket rundt om ellers, så bare litt småspakling der, på hjulbunnen der, og ned her, inn i åpningene, og så bare matte alt, så er jeg klar til grunning karosseriet. Men det begynner å bli klokka 6, og så må jeg rydde opp her. Det er jo katastrofe. Så jeg lurer på om jeg egentlig bare prøver å få gjort klart dører og karosseriet nå i dag. Og så hvis boksene er ledige etter arbeid i morgen, så er det egentlig bare å kjøre inn bilen og maske den. Ha på grunning i morgen. For det er jo tiss nok egentlig, jeg har bare ikke hatt lyst til å gjøre det i helga. Så får bare fortsette å slippe. Kommer en Roar og kommer med pizza snart, så vi får en sånn matbit, og så får vi slippe litt mer. Og så ser vi hva som går. Så det var updaten for nå. Ruta har vært ut tidligere, da. Det var en ny rute. Så jeg har ikke noe S-ekstra uten det her, sikkert. Men jeg mener vi fikk 3D-printet noe klipsfest eller et eller annet. Så uansett så skulle det være svart. Sammen med taktrekket. Det får bli senere. Ta med skjermen nå, så vi får fjernet det og tenker lakkere frem til hit. Så ned der bare. Men ja, tar den igjen etterpå. Nei, jeg skal egentlig være grunnet ennå. Men det er den ikke. Det har vært sent på søndagen. Fortsatt mye sånn småtter igjen. Jeg tror døråpningen er ferdig egentlig. Nå må matte kanalen. Og så er jeg litt på hjulbein. Skjønner ikke hva de ser da. Og så litt på bakplatet, og så litt på andre. Døren på denne siden her er ferdig. Jeg bar dem akkurat på lakkavdelingen, satt dem i et hjørne der. Døren her må slippes kanter og mattes ned innvendig. Så er de klar. Bitte litt på hjulbunnen der, og samme matte kanalen og greier her. Så det tar jo litt lengre tid enn hva jeg tenker som regel. For at det blir jo som regel litt mer arbeid. Og som regel så er vi jo flere sammen. Jeg hadde litt hjelp til Roar og oppisen til å ta ut frontruta og matte rundt den og øvre del egentlig. Det er ferdig, men det er fort. Mattinga tar ikke noe lang tid, det er slippinga til spakler det tar lang tid. Helt klar døren nå, karosseri i morgen, og så grunning den etterpå.
Og nå er det bare sånn prekkelarbeid igjen. Så jeg tar det igjen når det står i lakkboksen, tenker jeg. Skal sprøyte grunning. Da får vi se hvordan det her blir utseende. Nå ser det jo ikke bent ut i alt det der, for nå er det ikke pakninger på. Men, ja. Vi får se om det blir bra. Hvis ikke, så får vi prøve på nytt. Det er ikke verre enn det. Tar den etterpå. Ja, da er jeg egentlig klar til grunning da. Skulle jeg egentlig gjøre det i dag, men det er litt sent. Det blir sikkert 12-1 før jeg er ferdig hvis jeg begynner nå. Men det er klart. Bare vaske over bilen en gang til. Den er maskert. Har jeg noe tette der da, men jeg må få til å kjøre den i bilen da. Pose på dekka og dra over til der og dra en teip her. Så er den klar. Døren er også klar, henger i stativ. Så i morgen etter arbeid så blir den grunnet. Og så får vi se hvordan det ser ut. Når det holder på å spakle hjulbua og sånn. Dette er ikke så galt da. Denne her var ikke røst på. Men sånn som her, så er det fort at du egentlig bare spakler blind. Du vet ikke noe lenger. Kjenner jeg på, så kjennes det helt jævlig ut. Har på silikonfjæren her, sånn er blank, så ser det greit ut. Så er det liksom sånn, få på grunning, se hvordan det ser ut da, og så ta det herfra. Fordi om det er grunnet, så går det an å slippe og spakle det igjen. Det er ikke noe problem, men de skal jo kappes av etter hvert, så det er jo egentlig bare bortkastet. Og holde på så mye med, men ja. Så det er. Bilen er klar. Vask over den i morgen. Inn i boksen, få på grunning. Dør inn. Vask over. Inn i boksen, få på grunning. Så jeg tenker vi tar den opp igjen fra lakkboksen i morgen. Ja. Bilen ferdig maskert. Jeg vet ikke hva de skjer nå. Jeg har ikke denne dingsen min heller. Som vi så, måtte jeg skjære hålet maskeringen. Jeg glemte mikrofonen inn her. Ferdig maskert og vasket. Døren er ferdig vasket. De står i andre boksen. Stussene burde... Stussene er større for faen, men... Ja. Bland og grunning da. Teip igjen det hålet her. Sånn. Jeg blander opp en skatt grunning. Det her er ikke nok da, men
spannet med grunning var tomt, så jeg måtte sette et nytt ut. Jeg har på vet da faen om vi skal begynne med der eller om vi skal begynne med bil, men jeg tar i hvert fall. Prøve å sette opp kamera og kanskje få til en timelapse til sprøyte. Og evigheter siden jeg sprøytet noe så helst da, så det kommer jo sikkert til å se kjempebra ut. Det er ikke så lenge siden faktisk sprøytet grunninger på 28. januar. Men nå skal jeg bare sprøyte grunning og maling. Så vi får se hvordan det går. Så ut til lakkboksen neste. Tada! Hvis jeg får videoene over fra GoProen til telefonen, jeg vet ikke om jeg har plass, men jeg skal prøve, så har de allerede sett at den ble svart da. Men det svarte er jo da bare grunning. Så det skal jo slippes ned igjen før han skal lakkeres i rett farge. Det blir ikke gjort riktig ennå. Den skal få stå ja, måneder sikkert. Ja, her var jo telefonen full igjen. Men seriøst slett unna noe greier. Skal få stå en måneds tid, ja. Med runding. Så alt får sette seg og sige etter, mens jeg ordner andre ting. Og nå skal jeg ikke gjøre så mye mer i denne videoen her. Jeg skal sette på der inn.
Nå skal vi kjøre den ut. Og så får vi ta en sånn mid-build motivation-greier som er så populært. Og det er litt godt. Det har vært mye timer de siste 4 ukene for å komme så langt. Så det skal bli litt godt å se den i en farge og ja, tilsynelatende røstfri utvendig i hvert fall. Det er jo noe røst under som er neste på lista. Men ja. Jeg tror jeg kjører den ut, og så hooker vi på noe der. Så sier jeg noe, ja. Grunnen til at den ristet, så var det for at motorputene var sprengt. Det eneste jeg hadde var sånn GS Performance-greier. Det er ikke så mye rart, ja. Men det er jo for stivt for en 4-sylinder. Står bare og hopper og rister. Men det går bra. Tåles det. Tørre en av grunningene, egentlig. Jeg har jo ikke akkurat kjørt mye tørsk, som vanlig. Den skal jo stå sånn tørskejolell, tenker jeg. Vi tar av teipen her. Ja. Vanligvis så bruker jeg ikke masker selv. Nå ser jeg med ny, så gjør jeg noe. Ja. Fint når det er samme farge. Godt å se. Ta maskeringa mi før. Sånn med døra. Den døra her er litt tyngre. Sånn. Faen, det er borti der, vet du. Ja, sånn her. Tøft.
Framdøra er ikke helt igjen, men jeg må ha på låsekassa og sånn. Kurant. Godt å se at det er i farge. Ser ut som en bil igjen. Synes jeg bare skal slipe den igjen. Og det bakrystet litt regnere. Nei, smell på låsekassa. Den ligger inni døren, bare sett i skruene. Og sett i se her. Så får jeg ha igjen døren. Det gjør jeg etterpå nå. Nå tror jeg vi avslutter denne videoen her. Ferdig grunnet bilen og døren. Og så, når jeg har hatt på døren her nå, så begynner jeg på neste video. Og det innebærer underen, derfra cirka, og bak.